Hans Petter Pedersen har det ikke så travelt. Han er enkemann, bor alene, har sjeldent besøk og få venner. Før var det kona hans som tok seg av husarbeidet og matlagingen. Men nå er verden liksom blitt stående mer stille. Han får besøk av både hjemmesykepleiere og hjemmehjelptjenesten. De sørger for at den middagen han har fått levert, blir varmet i mikroen og satt på bordet til ham. Han får også hjelp til å vaske seg en gang i uken. Det har blitt mer vanskelig for ham i det siste. Vi skulle hatt et møte med dattera til Pedersen. Jeg er bekymra. Han ligger der alene hele dagen, beveger seg lite. Blir sykere og sykere, syns jeg. Ja, hva kan ligge bak, svarer Grete, kollegaen. Vi bør kontakte fastlegen og pårørende, og gjøre en ny vurdering av hjelpebehovet hans. Men vi har jo begrensede ressurser Lurer på om de pårørende har mulighet for å bidra med noe, sier Liv. Grete minner Liv om at dette ikke er pårørendes formelle ansvar, og at man ikke kan forvente at de stiller opp. Hjemmesykepleieren har spurt Hans Petter om samtykke til å ringe til datteren hans, for å invitere henne med på et møte om faren hennes. Ja, hei. Det er er liv fra hjemmebaserte tjenester her. Du, jeg ringer for for å å invitere deg deg til et et møte møte om om faren din. din Han ligger mye i sengen, og vi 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 litt bekymret for ham. Vi ønsker å ha et møte med deg om hvordan vi sammen kan gi din far bedre hjelp. Hva syns du om det? Ja, jo, syns du det at vi må det, altså? sier Mette, datteren til Hans Petter Pedersen. Det er virkelig mye annet denne uken, men jo, siden du sier det. Jeg skal komme. Det er ikke bare lett, sier Grete. Jeg syns ikke vi verken skal eller kan presse henne. Hun har mye med egne barn og jobb og Ja, enig. Sier Liv, men jeg tror det er viktig at vi prøver å samarbeide med henne om å få til et bedre tilbud til faren hennes.